Enka, først og fremst gratulerer med dagen. Takk så mye. Hvor gammel blir du? Jeg blir 28. Hva synes du om at oppmenneren på laget har fikset ballonger til deg ved inngangen til hotellet? Det jo perfekt at sånn finnes. Ballong er alltid kul. Hvordan skal du feire dagen? Trening klokken 11. Lunch efter det. Og så noen dessertbord. Lene Loyola, endelig klar for kamp igjen. Gleder du deg? Ja, det skal bli kul å spille handball igjen i stedet for å springe og lyfte vikter. Hvordan har de første treningsdagene vært? Det har vært litt tungt faktisk. Vi har kjørt i gang hårt og trenet ganske mye. Så det var litt tungt. Tyske Tusem Essen motstander i dag, hva vet du om dem? Ingenting. Men vi har jo sett dem her. De ser ut til å være et ganske stort lag, ganske fysisk. Så spiller de med Tyskland, så de kan sikkert smelle på litt grann da. Men jeg tror de er fysiske, men det gisser jeg bare. Mikael Appelgren, endelig klar for debuten. Hva tror du om kampen i kveld? Det er svårt å se om. Vi vet egentlig ingenting om deres lag så ut. Det som er viktig for oss i vår prestasjon og at, ja, at allting starter idag. At vi börjar en resa mot noe veldig bra forhåpentligvis. Hvordan har du forberedt deg de siste dagene? Jo, det har varit mycket att tänka på, många nya intryck och det är klart ett helt nytt lag och det är ett helt nytt jobb för mig så att det har varit mycket men det har varit skoj. Vad gör dere nu i timmen fram mot kampstart? Vi ska ha en liten värmningsträning här på förmiddagen för att mjuka upp kropparna lite för vi ändå tränar ganska hårt här i dagarna och sen så börjar vi förbereda oss för match. Du står nå foran julenissens hus her på Savannen. Tror du på julenissen selv? Nei, jeg gjør faktisk ikke det. Men min dotter gjør det.